Hei, det Hans Lysglimt i Alliansen. Jeg har tatt en tur over til Bergen, hvor det fantastisk sommervær fremdeles. Og er å jobbe sammen med Bjørn Christian. Ja, nå vi i Bergen her. Nå etter valgkampen så har vi tatt det litt rolig for å komme oss litt hektene igjen. Se litt innover hva som trengs å gjøres og sånn. Og nå starter altså arbeidet med veien fremover. Ja, det er veien fremover, det vil, si, vil vi si litt om. Og det er klart at vi kjører på, og vi har satt opp mål for videre fremdrift. Det er klart et åpenbart mål er nytt stortingsvalg om 4 år. Der skal vi delta, der skal vi gjøre et fantastisk stortingsvalg. Det er målsetninger der som vi må legge opp, og hvordan vi skal gjøre det, hvordan vi skal nå sperregrensen, hvordan vi skal få innflytelse. Det er mye der som er en samtale som må fortsette. Ja. Men den samtalen har vi, den er vi i gang med. Vi får masse innspill. Jeg har jo spurt om innspill fra folk, og det kommer mye spennende ting fra mange, fra kanskje også noen kilder som man ikke hadde forventet, men der er det spennende ting som skjer. Det er jo et løp da som legges, og vi ser fremover. Det er et lokalvalg, kommune- og fylkestingsvalg, ja. Om 2 år. Og det har vi allerede begynt å få til så smått her i Bergen. Vi begynner å få folk til å stille her i Bergen til kommunevalget. Blant annet, nå er det usikker om vi greier å dekke absolutt alle kommunene da. Men er det noen der ute som føler at jeg har lyst til å stille for Alliansen, og så er det du som kan stille liksom. Folk må ta initiativ, bare ta kontakt med oss, vi ønsker å stille, og så har vi en liten samtale på det, vi vil se litt sånn, ja, hvem er du, og hva står du for, og sånn, og da er det gode muligheter for at du kan stille i din egen kommune, og det er vi helt avhengige av, for vi kan ikke sitte og styre sentralt, og finne alle folk sentralt, folk må gjøre mye på eget initiativ, i hvert fall til kommunevalget. Sånn er det. Sånn er det. Så du må gjerne, det du da trenger, det er å stille en liste. Du må finne da, det er litt forskjellige kommuner, men du må ha en 10-15 navn som du må sette opp på en liste, som du går til valget med. Og så må du skaffe 300 underskrifter i din kommune for å stille den listen i din kommune. Det er litt sånn, reglene er litt forskjellige, men røftlig så må du ha 300 underskrifter. Og det får du hvis du står på torvet og på kjøpesenter og litt sånn, og at det er noen stykker som jobber med det, så får man 300 underskrifter. Og det oppfordrer vi til. Altså, vi er avhengig av at folk har den personlige indre driven, så gjør det. Og bare ta kontakt, og så stiller du for Alliansen i din kommune. Det er det som da skjer om to år. To år, det. Allerede neste år, i september, så er det valg i Sverige. Der kommer jeg til å være en del involvert. Jeg mener det er ekstremt viktig å hjelpe svenskene. De har større problemer enn hva vi har i Norge. Og vi har fått til noen ting med Alliansen, vi har fått til noen energi nå, det er en positivitet, en drive, det er gøy, og det er noe med denne positive nasjonalismen med et smil da. Det er viktig å smitte det her over til Sverige, smitte det over i Europa, og så vi skal ikke liksom sånn på en måte bruke opp våre ressurser som vi kunne brukt i Norge på Sverige, det er ikke det vi ser, men jeg tror at vi får en sånn synergieffekt, at hvis du får en suksess i Sverige da, så smitter det tilbake til Norge igjen, og vi må tenke det at som skandinavere, som nordeuropæere og sånn, så må vi stå sammen, hvis vi har en felles utfordring, og det er jo da den masse invasjonen fra sør, det er et globalt banksystem som på en måte styrer økonomien vår. Vi har EU som en felles front som på en måte styrer bare 3 direktiv nedover hauet på oss. Og skal vi kunne greie å stå imot det store globale monstret da, så må vi samarbeide på tvers av landegrensen. Vi respekterer hverandres forskjell på kultur og nasjonal suverenitet, men vi anerkjenner at vi har en felles front da, mot det er noe globalistiske syntokratiet, globalistiske store strukturene da, som på en måte er å styre verden, styre banksystemet, styre, som rett og slett ødelegger våre landegrenser, som ødelegger vår nasjonale suverenitet, og det må vi vi er felles alliert da, med Sverige, med Danmark, med Tyskland, med England, alle sånne krefter som ønsker frigjøres nå for EU, de må på en måte ha en felles front med da, en allianse. Ja, for det nytter ikke å redde Norge hvis
alle de andre landene faller og kollapser. Så det går ikke. Og vi har fått til en fantastisk suksess i Norge med alliansen. Vi har fått til, det er noe magisk som har fungert. Dette nasjonalisme med et smil, for eksempel, det har ikke vært prøvd i Sverige. Det har bare hatt sint nasjonalisme i Sverige. Nå skal vi tilby dem og gi dem det som vi da har fått til med denne positive nasjonalismen, som er da, har en appell, en helt annen type appell. Og det skal vi også spre til andre land. Og ja, det er en fantastisk ting som vi kan bidra med. Og så vil de bidra, bidro til oss nå. Vi fikk energi fra svenskene. Nå gir vi energi tilbake, og også andre land. Vi ser det som skjedde i Tyskland med Alternativ for Deutschland. Våre venner der, de har gjort et fantastisk valg. Ja, 13% er jo enormt for et nyoppstartet parti. Helt fantastisk, og vi skal hjelpe dem, og de skal hjelpe oss videre. Her må vi jobbe på kryss og tvers. Så det er helt fantastisk. Og så har vi jo også et valg i USA som kommer. Om bare 3 år så er det jo en ny runde med Donald Trump og den som jo stiller på nytt, og den som da demokratene setter opp, og det kommer til å prege de par årene der ekstremt mye. Og det forbereder vi oss på. Vi er ikke nødvendigvis Trump-supportere som sådan alle mann, men det er noe viktig med den anti-establishment-holdningen som han og Brexit klarte å få opp. Det er mer den ånden enn mannen som sådan. Trump ble jo da et symbol, en galionsfigur som den frustrasjonen ble kanalisert igjennom, ikke sant? Så vi kan jo si mye rart om Trump, men det er fortsatt da at du må støtte den leiren i USA som på en måte kan trekke Trump i riktig retning da, og akkurat sånn det er nå, så er det ikke noen alternativ at de kreftene kan få utløp gjennom, er kun Trump, så er det alternativet foreløpig i hvert fall. Ja, og der vil det skje voldsomme ting de 2 årene som den valgkampen, og det da kommer da som da er jo et par år før neste stortingsvalg i Norge, så det skal vi være med på. Og så vil du også, altså tingen er jo at vi er en ganske komplisert og ustabilt geopolitisk situasjon, og i geopolitikk, utenrikspolitikk, det ble jo ikke nevnt nesten i norsk valgkamp, selv om Norge og stortingspolitikerne har blod på hendene, altså de som sitter der nå og tidligere, hva de, Norge var med på i Libya, det er helt fryktelig, hva Norge er med på i Syria nå, helt fryktelig, det er selvfølgelig derfor ikke de vil snakke om det, for de har blod på hendene alle sammen, så derfor det er lettest er bare å ha det som ikke tema. Og nå vil de da ta Iran, ikke sant? Det er ekstremt problematisk. Vi får bare håpe og be at ikke det skjer noe, men det kan skje, og der skal vi være i alliansen for å debattere det og komme med et helt annen type vinkling enn de har seg imellom. Og hele det der geopolitiske kveksebordet som er da, hele den ustabile geopolitiske situasjonen vi er jo direkte knyttet opp til den der, globalismen. Det er noe globaliseringsmonstre med det at du skal presse en ideologi, du skal presse en verdensorden på absolutt alle land, og du skal knuse et hvert land som har en egen identitet, egen selvstendighet, egen suverenitet, og det er derfor vi har så utrolig mange. Det er derfor vi ser det der hatet da, imot land som Syria, imot land som Iran, imot Russland, imot selvstendige stater rundt omkring. Og det er utrolig problematisk, og det må debatteres, for det er ikke bærekraftig å drive med den type geopolitikk som det blir drevet med. Det er egentlig ytterst forstand, så er det en selvmordskult, nesten. Ja. Faktisk. Og vi blir angrepet for at vi tar opp det. Til og med regjeringen liksom angriper oss og meg, og det er helt lattelig faktisk det de holder på med. Men de prøver å beskytte seg selv selvfølgelig. De prøver å beskytte sitt eget, sine egne feilgrep, og det de er med på. De er jo stort sett globalister hele gjengen, og med på dette her progressive, liberale, globalistiske anglo-verdensordningen nå, som på en måte nesten blir tatt for gitt, ikke sant? Som på en måte den eneste veien, det er nesten ikke lov å så utfordre det narrativet og så diskutere det en gang, fordi de har på en måte etablert det så hardt da, at vi skal dundres, verden skal presses inn i denne multikulturen, denne globalismen, denne
dette internasjonale rammeverket, denne New World Order. Altså, vi skal kjøres inn i det, enten vi vil eller ei, og det vil vi jo ikke, men elitene vil det. Og systemet fanger, og bordet fanger, og vi skal presses inn i dette her. Og det er en motstemme mot dette her, som har forskjellige nyanser i forskjellige land, og litt forskjellige, men Brexit er en del av det. Trump var delvis en del av det. Le Pen, Wilders. Femstjernersbevegelsen i Italia. Og alternativ for Deutschland, det at Sverige måtte stenge grensene, Sverigedemokraterne. Og alliansen, alt dette her er forskjellige fasetter, forskjellige dimensjoner av den samme protestbevegelsen mot denne globalismen, som vi må stoppe, som vi må knuse, som vi må sette opp et rammeverk mot. Så vi må ha en mer multipolar, stabil verdensorden, der vi respekterer individuelle land sin suverenitet, nasjonale uavhengighet, en mye mer, der vi fosterer opp for at det er fredelig sameksistens mellom forskjellige land, mellom forskjellige folk, mellom forskjellige nasjonalstater, der vi respekterer hverandres suverenitet og uavhengighet, og legger opp til fredelig handel, fredelig forbindelse mellom de landene, i stedet for at vi da skal presse på den globalistiske neoliberale ideologien, om det så skal være med pistol og bomber også. Ja, vi må få slutt på det, og gå tilbake til en mer sånn tanke om en multipolar verden, der vi respekterer hverandres nasjonale suverenitet. Og der har Norge faktisk en unik rolle å spille. Vi er et ressurssterkt land. Vi har jo da også fått en seier nå med alliansen og dette her, men det er også et land hvor det er fremdeles noe rettssikkerhet, og det er en trygghet, og det er også en slags ideal da, om sannhet, å si det sanne. Og sandruelighet er et ideal i Norge, selv om du ser at de aller fleste på Stortinget og andre steder, egentlig idealet deres er jo denne neoliberale, på en måte absolutt, løgnaktige, absolutt. Å tilpasse seg det er viktigere enn å si det som er sant da. Og det er så ironisk at du ser den klassiske venstre siden som liksom skulle stå på arbeiderens side, er jo en del av det globalistiske neoliberale. Altså, Arbeiderpartiet er blitt neoliberalt. Ja. Altså, det er jo ikke klassisk, ikke skal jeg si, det er jo ikke en del av det den klassiske som virkelig står for arbeiderens rettigheter. De har tatt seg selv, og de har ikke sjel igjen, ikke sant? For eksempel. Det får de straff for nå. Og alle disse menneskene som føler at de ikke har noen å stemme på lenger, ikke sant? Fordi de føler seg ikke hjemme noe sted. Nei, det er nettopp fordi at alle sammen er en del av denne neoliberale, progressive, anglofiserte verdensorden, som folk egentlig ikke ønsker, men som har blitt presset på folk. Vi har aldri blitt spurt om masseinnvandringen, vi har aldri blitt spurt om denne finansboblen og denne rentepolitikken og det som føres. Og at du på død og liv skal på en måte tillate multinasjonale selskap til å komme inn i landet. Og det er greit nok det med handel og sånn, men at du skal på død og liv åpne opp da. Du skal tvinge opp lokale markeder slik at du har aktører som ikke har noen lojalitet i lokalsamfunnet, skal da kjøpe opp mineralrettigheter, kjøpe opp, ikke sant? Og så kan han da drive rovdrift en periode, og så kan du rasere, ikke sant? Selv naturen, eller uansett hva det skulle være, da, det er i en periode, så kan han da trekkes ut etterpå, når du på en måte da har likvidert all den naturkapitalen. Og alt det der, det er ikke bærekraftig, ikke sant? Altså, det er bra det med lokale private marked, men det må være innenfor rammeverket, slik at du har insentiv for å drive bærekraftig da, langt fremover, og det har du ikke i globalismen, for da kan du bare hoppe fra jurisdiksjon til jurisdiksjon, i det du på en måte har likvidert naturkapitalen i en plass, så kan du gå på en ny plass, ikke sant? Så vi må reise en front mot dette her, og det gjør vi i mange forskjellige land på forskjellige måter. Det er fremdeles et arbeid under utvikling. Altså, jeg ser for meg at denne fronten som vi reiser mot globalismen kommer til å bli mer fast fisk i årene som kommer, da. For det kommer til å være mer tydelig hva som må skje, og de onde kreftene og de gode kreftene kommer til å bli fortydeliget, og det kommer også kriser fremover, det kommer til å komme nye finanskriser, gjeldskrise, det kommer til å komme nye sikkerhetspolitiske kriser, altså de onde, sinnssyke kreftene kommer til å prøve å angripe Iran, de kommer til å prøve å ta Russland, altså de kommer til å finne på mer galskap, og der må hele
de gode kreftene må samle seg, definere seg tydeligere. Så vi er en del av det også, ikke sant? Og det er å ha den internasjonale samtalen om hvordan dette her skal formes, det er kanskje... Vi trenger en dialog da, for å få løst opp i den floka her, for å løst opp i det her, ikke sant? Og den dialogen er ikke Brussel, det er ikke Washington, det er mennesker, altså fra grasrota og oppover, i stedet for denne omvendte saken vi har nå, fra Brussel og Washington og London, hvor ting presses ned på oss. Mm. Og det er gjennom da, den åpne, frie dialogen at vi faktisk kan finne de gode løsningene. Ja. Sant? Der vi ikke har noen premisser for hva du lover seg og hva du ikke lover seg. Og derfor så er ytringsfrihet utrolig viktig, for når du snakker ytringsfrihet så gir du da fritt spillerom for, altså da kan jo sannheten bli sagt, og da er det det som på en måte held vatten, det som da har fakta, det som er bærekraftig, det får da, altså hvis du stiller da, to ting opp mot hverandre, så vil jo fornuftige folk se hva er det som er... Ytringsfriheten er kanskje viktig. Det aller viktigste, for uten den så faller hele resten, og vi ser nå at de onde kreftene, de prøver å begrense hva man kan ytre seg om. De har angrepet meg personlig, og alliansen, og andre, og de ser nå at de som prøver å ta opp en del sensitive temaer, de blir angrepet i pressen av Stortinget, av regjeringen, av andre partier, og der må vi bare stå imot. Vi må reise den fronten, vi må aktivt gå inn, mener jeg, det jeg kaller for ikke bare ytringsfrihet og sandruelighet, men radikal sandruelighet, og pirke i de vanskeligste tingene for å få opp disse debattene og få opp disse motsetningsforholdene som er så ekstremt viktige. Og hvis du kan være med alle grep vi gjør da, for å forsvare ytringsfriheten, for å provosere også, og det også vise på en måte at ikke vi aksepterer de onde kreftenes forsøk på å begrense ytringsfriheten, alt er gull verdt, og det er så viktig å gjøre dette her på alle plan og på alle mulige måter. Ja, for det er kun når man får snakke fritt, at det som er sant får skinne gjennom. Og når man da, ikke sant, får snakke sant, og kommer av de gode løsningene, og da er det de gode løsningene, ikke sant? Det blir som en sånn, nesten sånn dialektisk prosess, at det som er sant og det som er fornuftig, og det forhåpentligvis da, i en ærlig debatt, i en ærlig samtale, så er det de gode løsningene, og det som tufter på sannhet og rasjonalitet, det er det som da står over, så det er så gangene da. Det er det vi tror på, det er det vi står for, og det er det vi må tro på, det er det vi må gå inn i dette her med, så alle forsøk på å begrense ytringsfriheten må stoppes og angripes tilbake. Det spiller ikke noen rolle hva man liksom personlig mener og så videre. Ytringsfriheten må forsvares. Vi ser nå at selve ytringsfriheten blir angrepet, og at de ønsker å begrense den via kringveier, og de kaller det ene og det andre. Men den må vi forsvare radikalt, og det må vi være med på. Så der er jo også media... ekstremt problematisk, for der ser vi hvordan det er rigget, hvordan det er strukturert, hvordan de ikke slipper folk til. Vi så hvordan visse krefter har sagt at jeg for eksempel ikke må slippe til lenger i media, ikke sant? De sier det helt åpent, altså det er så drøyt det de gjør. Og der ser vi jo da at media lystrer, så media er på mange måter fienden, og der må vi jobbe for at media, massemedia, mainstream media, om 4 år er mye mindre viktig enn hva det er i dag. Alle grep som folk kan gjøre for å redusere viktigheten av mainstream media, og få opp viktigheten av alternative media, så må det der gå seg til over tid. Men altså, si opp abonnement på mainstream media, det er bare råttenskap hele greiene. La oss reise en front mot NRK når de går over til det nye systemet etter hvert med den nye lisensordningen og så videre. Nå har de stengt FM-nettet, det ser jeg faktisk er et skudd mot baugen for radiodelen av NRK. Det er fantastisk, la oss få det ned og få andre alternative stemmer opp. Det er en del av hele dette komplekset. Ja, og det er jo det at vi har jo noen ideer, sånn har vi sett noe om hvilken retning verden bør gå, men vi har jo, på langt nær alle svar, alle de detaljerte løsningene på hvordan ting absolutt skal se ut. Det er masse vi sitter her som vi faktisk ikke har svaret på enda, men vi har anerkjent det at
det ikke bærekraftig å fortsette i den leia, i den retningen som vi går i da, så vi har gått i noe, gått i så langt at det må endringer til, og en del av det, nøkkelen av det må jo da være nasjonal suverenitet, det må være en fredelig sameksistent mellom å respektere hverandres suverenitet, det må være ytringsfrihet, og det må være au desentralisering, desentralisering av makt og beskyttelse av lokale marked og bevaring av lokal nasjonal identitet og på en måte få en reset på den globalistiske verdensordenen. Det, hvordan dette skal skje i detalj, hvordan det kommer til å se ut og sånn, det, altså, det er nettopp derfor vi trenger den debatten, den dialogen der forskjellige stemmer kan komme opp, og så kan vi da veie de forskjellige alternativene, de forskjellige argumentene opp mot hverandre, og så forhåpentligvis så sitter vi igjen med noe som bærekraftig, som er fornuftig da. Ja. Men vi sitter ikke her og har absolutt svaret på absolutt alle ting, men vi vet i hvert fall at noe må gjøres, og vi mener at vi i hvert fall svarer på, vi i hvert fall deler svaret på noen spørsmål, om ikke absolutt alle spørsmål. Men vi er velkommen til folk som om de definerer seg til høyre, venstre eller senter eller over eller under liksom. Så er vi velkommen til alle ærlige folk til å være med i den debatten der og at vi da har en felles forståelse for at ja, den liberale, neoliberale verdensorden, den funker ikke lenger. Nei, den må reformeres, og vi må gå gjennom demokratiet også. Demokratiet vårt er blitt kuppet av disse politiske partiene som styres av elitene og media i en uheldig, fullstendig rotten sammensvergelse, så det må også tas tak i. Ja, altså, hvordan organiserer demokratiet, hvordan organiserer samfunnet, finnes det bedre måter, finnes det mer ærlige måter å gjøre det på og eventuelt hvilke instanser skal vi ha for å hindre at for å hindre en degenerering av demokratiet da, for å hindre at det skal skje på nytt. Så dere ser her, det er store oppgaver, og dette her er oppgaver som kommer til, det er lange oppgaver, langsiktige ting som kommer til å vare i mange år. Vi er nå kastet oss inn i dette her og kjemper i dette her. Bli med på dialogen, bli med på debatten, kast deg inn i det. Finn ressurser, nettverking, lokalt der hvor du er, og også større. Vi bruker forskjellige digitale nettverk og jobber med å bygge dette her opp, men du kan si at jobben er jo foran oss, og vi ønsker folk velkommen inn i dette her, og jobbe med oss, og jobbe med andre, og vi støtter andre som drar i riktig retning. Så tenk på hva du kan bidra, altså vi jobber felles nå for disse målene, og tenk på hva du kan bidra med, kom med det, tilby den hjelpen, prøv å hjelpe andre som jobber med de riktige tingene, tenk liksom ikke bare hva du kan få ut av dette her, både sosialt og nettverksmessig, og for din personlige situasjon i Norge og verden fremover, men også hva du kan bidra med, det må du ha mer fokus på. Og det er jo en veldig oppløftende tanke, altså tenk på, for å bruke det engelske uttrykk da, altså empowerment, det å være med å bidra, og bli en ressursperson, det er jo en enorm form for selvrealisering egentlig. Så det er mye der du kan få utbytte av selv om du på en måte gir mer enn du får, så får du på en måte tilbake i litt andre former eller da, kanskje på et litt høyere plan, ikke sant? Så absolutt, det her er en kamp som vi er nødt til å stå felles i. Det her blir ikke vunnet av en person som sitter på hver sitt hue. Folk må komme sammen i en bredere allianse da, rett og slett. Sånn er det, det er det alliansen da handler om, men det er et mye større, det er en del av noe mye, mye, mye større. Nettopp. Det er vår tids store spørsmål. Så bli med. Vi jobber for å sette sammen planene nå. Det er jo dette vi diskuterer fra morgen til kveld, hvordan vi skal få det satt sammen. Bli med på den debatten. Jeg heter Hans Lysglimt Johansen. Jeg er leder for Alliansen. Og navnet mitt er Bjørn Christian Rødahl. Jeg er nestleder for Alliansen. Vi ønsker deg velkommen og være med på dette arbeidet videre. Og som vi alltid avslutter videoene med, Norge først! Norge først! Ok, ha det bra! Hei nå!